Ja, folkens, det er veldig mye som er bra med julen. Men en ting som er dårlig er at det blir så kaldt at man blir forkjølet. Jeg hadde noen videoplaner, men de ble kastet rett i dass. Og jeg skjønner ikke hvordan jeg ble forkjølet. Det gir absolutt null mening. Så jeg må dessverre avlyse dagens episode av Ultraton. Neste episode kommer til å bli ganske morsom, for da tror jeg vi skal på Megazone. Vi ses i neste luke. Det kommer til å bli dritfødt. Ikke glem å fortsette å kommentere i videoen på... i kommentarfeltet under. Og så kan det hende at jeg gjør den utfordringen du kommenterer. Vi ses.